mumiverden I Finland på ferie. Og de skal rekke ferie fra Stockholm. De kjører trøkk gjennom Sverige. Og Kurt har problemer med å holde seg våken. Så han må få hjelp av minste sønnen til å holde seg våken. Og da begynner jeg å lese her. Kurt blir trøtt av å kjøre. Etter hvert det bare så vidt han klarer å holde øynene oppe. Han dulter bort I bud og sier at han må slutte å lage irriterende lyder og heller snakke om noe som kan holde dem våkne. Jeg kan snakke om hva som helst, sier bud. Ja, så gjør det da, sier Kurt. Hva vil jeg skal snakke om da, spør bud og undertrykker en gjesp. Samme for meg, sier Kurt. Bare et eller annet. Du bruker jo bestandig å prate en masse tøys. Det kan vel ikke være så vanskelig. Det faktisk noe jeg tenker mye på for tiden, sier Bud. Kom med det, sier Kurt, og tenker at det sikkert noen kjedelige barnehagegreier, men at til og med det bedre enn ingenting akkurat nå. Jeg tenker på døden, sier Bud. På døden? Nei, æsj, det gidder jeg ikke å snakke om. Som du vil, sier Bud, og begynner I stedet å synge irriterende igjen. Kurt holder det ikke ut. Ja vel da, sier han, få høre hva du tenker. At det kjempedumt at vi må dø, sier Bud. Og aller mest tenker jeg på hvor ille det at jeg antagelig skal leve videre etter at du og mamma døde. Slikt må man ikke tenke for mye på, sier Kurt. Da kan man bli surrete I hodet, og kanskje så lei seg at man bare blir glad en gang iblant. Men hva skjer egentlig når vi dør, spør Bud. Det vet ingen, sier Kurt. Men hva tror du, spør Bud. Jeg vet jo ikke, sier Kurt. Men jeg tror at det ikke skjer noe. Jeg tror at når man død, så man død, og at det å være død å være ingenting. Det på en måte det som så kinkig med det hele. Man liksom ingen steder. Ingen steder, sier Bud og blir stille veldig lenge. Rigmor I barnehagen har sagt at man kommer til himmelen, sier Bud. Og at der det fint å være, ingen problemer liksom, og god mat. Rigmor sa det bare for å trøste dere, sier Kurt. Men hva om hun vet noe som ikke du vet, sier Bud. Det tviler jeg på, sier Kurt. Jeg vil heller høre på Rigmor, sier Bud. Bud, din lille tosk, sier Kurt. Oppe I himmelen det hundrevis av minusgrader og ikke noe luft å puste inn, og jeg garanterer deg at du ikke vil finne god mat der oppe. Jeg mener jo ikke akkurat den himmelen, sier Bud. Nei vel, hvilken himmel mener du da? Jeg mener bare himmelen. Jeg vet ikke helt hvor den ligger, men jeg synes folk snakker om himmelen hele tiden. Jeg skjønner, sier Kurt. Himmelen du snakker om nå den som Gud og Jesus og mange andre bor I. Nettopp, sier Bud. Problemet med den himmelen at den ikke finnes på ordentlig, sier Kurt. Den bare noe sprøyt som folk har funnet på, fordi det hyggelig å tenke på at man kommer til et fint sted når man dør. Hvordan vet du at den ikke finnes, spør Bud. Vet og vet, sier Kurt. Jeg velger å tro at den ikke finnes fordi jeg aldri har sett den, og aldri har jeg sett Gud heller, og jeg klarer ikke å tro på noe bare fordi det står I en gammel bok at det sant. Hvem som helst kan jeg ha skrevet den boka. Hva tror du på da, spør Bud? Jeg tror vel egentlig bare på at man ikke skal plage andre, og at man skal være grei og snill, og at man for øvrig kan gjøre som man vil, sier Kurt. Det høres ut som noe du har lest et sted, sier Bud. Jo, men den boken vet jeg I det minste hvem som har skrevet, sier Kurt. Bud tenker seg om en god stund. Det virker litt fattig å tro på så lite, sier han til slutt. Det jo mange som sier at det finnes mer mellom himmel og jord enn det øyet kan se. Hvem sier det, spør Kurt. Mange, sier Bud. Hvem, spør Kurt. Rigmor, sier Bud. Jeg skal ta med en alvorsprat med Rigmor, sier Kurt. Det finnes nemlig ikke mer mellom himmel og jord enn det øyet kan se. Jeg tror snarere det finnes mindre. Men det må jo være lov til å tro på himmelen hvis man vil, spør Bud. Ja, bevare, sier Kurt. Det bare å tro så mye du vil. Men ikke kom og si at jeg ikke advarte deg. Etter denne samtalen sitter både Kurt og Bud I egne tanker en god stund, og plutselig legger Kurt merke til at skiltene som viser veien til Stockholm ikke lenger står langs veikanten. Han blir mer og mer I villrede. Har du ikke et kart, spør Bud. Kart for pyser, sier Kurt. Du kjenner jo meg. Jeg som en brevdue. Ta meg med hvor som helst, så jeg finner veien hjem. Jo, men nå skal du jo ikke hjem, sier Bud. Du skal til Stockholm. Der har du et poeng, sier Kurt.
Og bare sekunder senere må han motvillig innrømme at de har kjørt seg bort. Og den neste timen kjører de seg enda mer bort, og det gryr av dag og flere av familiens medlemmer våkner, og til slutt sitter alle og rister på hodet og ser på at Kurt kjører dem mer og mer bort. Så kjører de altså ut I ei elv, og de har en kano på taket, sånn at de seiler opp ned nedover den elva I en 3 ukers tid. Og de har gått tom for mat, og det ulver på elvebredden, og det livsfarlig. Kurt får et kjempestort skjegg, og han får sånne Jesus-sår I begge håndflatene sine, av det fallet ned fra den broa. Så I det de desperat, kommer de altså til et sted som da heter Kurtby. Og Bud tror at de døde, at det her livet etter døden. Men det det ikke. Både familien på trøkkflåten og folkene på elvebredden like overrasket. Alle stirrer forbløffet på hverandre mens flåten sakte driver nedover elva. Kurt så utmattet at han omtrent I ferd med å besvime. Men med en kraftanstrengelse reiser han seg opp og løfter den ene armen for å hilse. En av dem på elvebredden en dame med ekstra kritthvitt drakt og ekstra sort hår. Og Kurt tenker at hun kanskje en slags sjef. Og akkurat da han har tenkt det, roper hun. Det han! Det han, han kommet! Miskunn! Du han? Roper hun mot Kurt. Kurt vet ikke helt hva han skal svare. Si ja, sier Annelise. Jeg vet jo ikke hvem hun mener, sier Kurt. Drit I det, sier Annelise. Vi trenger mat og hvile, og disse folkene virker jo helt harmløse. Ja vel, sier Kurt, og så roper han. Ja da, visst jeg han. Og nå skjer ting veldig raskt. De hvitkledde menneskene kaster seg I vannet og svømmer ut I flåten og styrer den inn mot stranda og begynner å bære Kurt på gullstol mens de roper og synger at Kurt han. Til slutt setter de ham ned på bakken. Hei, sveis, sier Kurt. Jeg heter Kurt og vanligvis en lystig fyr, men nå har vi vært på elva I lang tid og vi har ikke mat og vi ble nesten tatt av ulver.